så blir alle mennesker er jo svak for makt, som er så veldig giftig, men at det soft korrumperer det, altså liksom FRP også litt når liksom de merker at, oh shit, nå er vi nærme å komme i maktposisjon, det kommer regjering, vi kan ikke stille disse harde kravene, for da blir det ikke noe av regjeringsarbeid, da blir det skandal, da blir det Arbeiderpartiet og 14 andre partier i stedet. Ja, men da, hvis vi sitter på vippen da, da får vi gjennomslag for det vi vil da. Ja. Så blir det jo ikke noe, ikke like da går regjeringen gå. Hæ? Det er ikke like stas å sitte på vippen? Jo, for dette, da har man jo makt. Det er da man først har ordentlig innflytelse, for da må jo regjeringen gå, hvis den ikke får flertall, eller må søke på venstresiden, og hvis du søker på venstresiden, så vil jo Fremskrittspartiet i dette tilfellet få mye større oppslutning til neste gang. Mm. Vi er den eneste partiet som sånn og sånn, men hvis du er med på det som er kompromisset, så får du jo ingen grunn til å stemme på Fremskrittspartiet. Nå ser du at de som stemmer på Fremskrittspartiet, og så får de folk i regjering, og alle synes det er kjempefint, og så kommer de i regjering, de er jo så strømlinjeformet, og snakker med så tydelig innestemme, at man ikke merker forskjellen. Og så får vi mange statssekretærer og politiske rådgiver, dette er jo folk som former da partiet fremover, for de får en innsideinformasjon som gjør at de demper enhver kritikk fra stortingsgruppen, og det var helt åpenbart oss. Nesten alle partier, spesielt de små, er som villige til å gå på nesten et hvert kompromiss bare for å få de statsrådene. Det virker som at det er det må bli veldig finslipt og veldig åpen for hestehandel. Ja, og du ser hvor det har kommet etterpå. Ja. Nesten alle statsrådene kommer med veldig fine stillinger etterpå. Ja, statsrådene kommer, mens partiet går jo, altså det er nesten alltid sånn, FRP opplevde det, og Senterpartiet har vel opplevd det, kommer til å oppleve det nå, at de fire årene i regjering sender partiet rett ned i, nesten på sperregrensa, fordi folk er så skuffet over hva de har fått til. Ja, det er ikke sant. Det skjer hver gang. Ja, jeg vet det skjer hver gang. Men jeg tør også å være så ærlig nå, at jeg, på min del, jeg kommer jo ikke til å stemme Fremskrittspartiet, og jeg håper jo at folk også nå ser hvordan de behandler folk, hvordan de behandler meg, og at jeg får litt sympati for det, fordi at det å late som at vi har høy takhøyde, heter det høy takhøyde, høres så rart ut, men du får dobbelt høy så uansett så er det jo ikke sånn, og de har jo nå, Per-Willy Amundsen fikk jo en straff, og altså man blir jo kastet ut, Lars Petter blir kastet ut i Oslo, du blir kastet ut ganske fort. Og mens da de som da har gjort mye rart, som man ønsker å fortsette satse på, de blir værende, og da ser du det så veldig, veldig tydelig, hvordan man ser på hvem man vil ha, og hvem man ikke vil ha, så er man veldig strenge på de man ikke vil ha, og så bruker man det som en sånn årsgrunn. Hva pokker skal man stemme på, hvis man er konservativ nå, 2025? Du vet hva, jeg har fått tilbud fra fire partier, og jeg har ikke tenkt til å gå inn i noen parti, men jeg gikk gjennom alle programmene, og da for meg så var konservativt det partiet som jeg kjenner meg mest igjen i. Hvor store er de, og hva er historien deres? Nei, de heter jo de kristne før, ja. Og det frister meg ikke så veldig mye, men jeg ser at når det er konservativt har jeg gått inn og sett på partipunktene, og veldig mange er jo det grunnleggende som var Fremskrittspartiet, de står for nå, og de setter mer tydelige tvil rundt klimafanatismen, og er tydelige på innvandring, og er tydelige på skatt og avgift, er tydelige på ting som jeg mener er viktige. Men det kan godt være at de må kompromisse også. Men hvis jeg først skal stemme på noe, da, så stemmer jeg på de som jeg er mest enig i, og meg, så jeg kommer til å stemme på konservativt. Ja. Det er ikke store, altså det er sikkert, men det spiller ikke en rolle hvor store det er, eller nå må vi stemme et hjerte. Ja, tenk deg, så bare i den tiden vi er nå, så Høyre har blitt, altså nye Høyre inn mot sentrum for vindkraft og en liberal